to today. Barnet skal begynne en reise i livet, og du en slags reiseleder. Og det vanskelig å bygge opp, og så det revet ned og ødelagt på 0,9. Dette, enten du tror det eller ei, det tarmsystemet til en unge på en 4-5 år. La barnet få med seg noe hjemmefra, noe som gir trygghet, og det kan være en bamse, og det kan være en sytteklut. Så ikke røsk ut smokken fra dette stakkars barnet som har eneste trygghet den har. Er denne smukken? Store Petter Edderkopp, han klatret på min hatt. Så vitende og hangle, og Petter ned han datt. Felles fokus, felles oppmerksomhet, felles opplevelse. Neimen! Og der har vi jo rammeplanen som forteller oss mye om hva vi skal prate om, hva vi skal formidle til barna. Nå skal vi se på noen punkter som gjør at du får et mye bedre samspill med barna. Litt gambling må vi ha lov til å gjøre i barnehagen. Hvor mange må da? Å, den klarte du! Og det denne balansen mellom å være trygg og det med å tørre som vi skal jobbe med daglig med de små barna.